Ons zit er echt hard. Jeg dro deg med meg ut i døden. Kunne vært. Det var der det var så vanskelig å få skikkelig tak. Det var litt mer heavy. Jeg vet hva, det var et eller annet ikke var helt på. Han har datt. Temperaturen på vannet er liksom minst. Okay, if you are ready, we can go. Ja.
Take it easy now. Vi går att dricka lite. Camera.